Og til å fortelle oss om vikingenes verdensbilde har vi fått med oss Gro Steinsland, førsteamanuensis i religionshistorie ved Universitetet i Oslo og spesialist på den norrøne gudelæren. Kunne du fortelle litt om hvordan menneskene i vikingtiden oppfattet verden og universet rundt seg? Ja, i den norrøne mytologien så gis det mange eksempler på at de har tanker om verden, altså kosmos, hvordan det har vært innrettet. Og det er et ganske dramatisk bilde vi får i mytologien. Altså verden, slik som menneskene ser den, den er ordnet en gang. Den er skapt av gudene, de har innsatt naturlovene og ordnet det slik at verden fungerer. Men det er et veldig sårbart kosmos. Og da er vi inne på denne viktige motsetningen mellom guder og jotner i norrøn mytologi. Altså gudene er de som ordner verden, mens jotnene det er disse motkreftene. Det er disse energiene som var der i urtiden, og som alltid er ute etter å ødelegge gudenes orden. Og denne kampen mellom guder og jotner, den går igjen i hele den norrøne mytologien. Og derfor er det gudenes oppgave å passe på at denne sårbare balansen mellom kaos og kosmos holdes ved like. Så verden, kan du si, den er ikke innrettet en gang for alle. Altså her er ingen gud som har trukket seg tilbake på den syvende dag for å hvile. Her er en stadig kamp for å holde balansen i verden. Og inn i den kampen er det menneskene er plassert. De skal være på gudenes side og hjelpe til at balansen opprettholdes. Og så er det alle disse vakre bildene i mytologien. Altså først og fremst har vi jo verdenstreet som et symbol på helheten i tilværelsen. Det er Yggdrasil, Odins hest, som vokser midt i verden, i sentrum av verden. Røttene nede i dypet, stammen som strekker seg opp gjennom verden og kronen som brer seg utover himmelhvelvet. Og for å skjønne hva det betyr, så må man kjenne til en myte. Nemlig en myte som forteller at Odin en gang hengte seg i dette verdenstreet. Og da sier bildet at han red på hesten. Altså treet blir hans hest. Men han red på den måten at han faktisk hengte seg i treet. Og det gjorde han for å vinne den dypeste kunnskapen, som er runekunnskapen. Og treet det vokser midt i verden. Grenene nede i dypet, stammen som strekker seg gjennom verden, og kronen som brer seg utover himmelhvelvet. Så verdenstreet det er det fremste symbolet på enheten i verden. Så når man i vikingetiden har valgt bildet av en vekst som symbol på verden, så sier det også noe om at verden blir til, utfolder seg, og denne veksten visner. For Yggdrasil, det er treet som eldes, det er truet. Og da er vi med en gang inne på tankene om verdensundergangen, som er Ragnarok. Det er sterke vitnesbyrd om at menneskene har visst at dette skaperverket som er så sårbart, det kommer til å gå til grunne. Og det skjer da i de siste tider. Ragnarok, som betyr maktenes undergang, da er det nettopp motsetningen mellom guder og jotner som blir helt tydelig. Da kommer en stor kamp som innledes av naturkatastrofer. Alle naturlovene går i oppløsning. Himmellegemene, sol og måne faller ned. Verden skal slukes av store branner. Og så er det den fryktelige Fimbulvinteren som man har vært redd for. Tre vintre uten sommer imellom. Og det var kalde vintre i Norden, så dette er et bilde på at menneskene har kjempet ganske sterkt med naturkreftene den gangen.